Hei, hei, folkens. Ja, nei, men da tenkte jeg skulle fortelle om minilasteren. Den er jo ett år siden jeg kjøpte den nå. Eller kjøpte den lenger siden, men jeg fikk den for ett år siden. Eller rettere sagt, ett år og en dag, for det var den 14. februar jeg fikk den, og i dag er det 15. februar. Så ja, det er praktisk et nyttig redskap vært på å bruke her. Jeg var nok ikke klar over hvor mye jeg kom til å bruke når jeg kjøpte den. For første, ja, fram til sommeren, så tror jeg gikk bare 40 timer. Og etter sommeren så har den jo nå kommet opp i, så fram til nå da, så har den gått opp i 130 timer. Så jeg har nok bare funnet mer og mer å bruke den til. Og det er jo veldig bra, for det er jo sånn det skal være. Så, som du ser, så ser han jo ikke ny ut lenger, for han burde nok ha vært vasket litt av og til, men det har ikke vært så mye tid til. Så da ser han ut sånn som han gjør. Det er ingen skjønnhet, den blir jo brukt til å, til å møkke og mye og sånn, og da blir ikke ting rent. Det er bare sånn. Det, ja, det kan ikke... I den perfekte verden så han vasket han hver dag og hver gang han har brukt den, men det er ikke den perfekte verden alltid, så da blir det som det blir. Men jeg tenker om dere viser dere et kvart litt hva jeg har brukt den til, så la folk se det.
Ja. Nei, men da ser dere hva forskjellig jeg har brukt den til det siste året, så. Men takk for du så på.